Hei, mitt navn er Andreas, og i denne videoen skal vi koble til Høgskolen i Moldes Discord-server. Vi skal verifisere oss inn i den, og så skal vi plukke opp et par emner. Ja, det finnes flere måter å bli med i en Discord-server på. Jeg skal vise dere to i dag. Den første vil være via Discord-applikasjonen selv, via Add Server-knappen her. Og den andre vil være i nettleseren. Men for å få blitt med, så må vi ha en invitasjonslenke. Her er Høgskolen i Moldes invitasjonslenke. Den har dere sikkert sett i Canvas, eller kanskje dere har fått den på annet vis. Uansett, vi kopierer den, går inn i Discord igjen, trykker på Add Server, og så Join Server. Nå kan jeg lime inn lenka mi her, og trykke på Join, og så vil du se at du blir tatt med inn i Høgskolen i Moldes server. Nå klikker jeg bare den bort foreløpig, og forlater serveren. Så prøver vi å gjøre det samme via nettleseren. Simpelthen lim inn lenka, trykk Enter. Discord-applikasjonen blir hentet opp igjen, og vi får forespørsel om å bli med i serveren. Trykk på Join, og vipps, vi er inn igjen. Nå har vi da kommet inn på Høgskolen i Moldes kanaler. Og først så får vi en velkomstmelding som forteller oss at det første vi bør gjøre er å lese retningslinjene og følge instrukser. Vi kan trykke på den. Hvis dette bildet ikke kommer opp, så kan dere se til venstre her og trykke på introduksjonskanalen, og da vil denne laste inn. Det første dere bør gjøre når dere kommer inn her er å lese retningslinjene og informasjonen, og passe på at dere har forstått alt som står her. Når det er gjort, så kan vi gå videre til verifisering og tilgang, og få tildelt studentrollen. Dette er et tiltak for å forhindre at botter og andre uønsker kommer inn på kanalen, så simpelthen ber vi dere om å trykke på det norske flagget for å få tildelt rollen. Når du nå trykker på det, så ser du at alle felleskanalene for studenter har dukket opp på venstre side her. Og det teksten ber oss om å gjøre nå, er å gå til emnerkanalen, og følge instruksene der for å få tilgang til emnene. Da kan vi enten trykke på den linken her, eller gå hit og trykke på kanalen direkte. Når vi er kommet inn i emnekanalen, så ser du en oversikt over alle emnene som er tilgjengelig inn på Høgskolen i Molde-serveren. Måten du bruker det på er at du finner emnekoden din, ser bilde-emojien, som er ved siden av den. Så går du ned til emojiene under meldingen, og trykker på den som korresponderer. For eksempel hvis jeg har lyst til å få tilgang til MAT001, forkurs i matematikk, så ser jeg etter dette bildet under meldingen. Trykker jeg på den nå, så får jeg tilgang til alle kanalene som tilhører forkurs i matematikk.